Her ser du bestekompisen min og meg. Vi er i gang med treningen til en tur vi har drømt om i litt over et år nå. To gutter fra Groruddalen, født i en flyktningsleir i Irak, skal tilbakelegge 600 kilometer over en av verdens største isbreer. Da jeg vokste opp, så var det nærmeste jeg kom friluftsliv, campingturene vi hadde med familien i Sverige. Og det var jo det var innslag av friluft der, men på veldig byvennlig måte. Hei, er det lov å ta noen greier her inn til grønnen, eller? Hva da? Hva mener du? Det er ikke levende dyr vi tar med, da. Ja, jeg har bare sett på de programmene, det er Australian Border og sånn. De får ikke lov å ta med shit i. Barn har tatt med Snickers, og de lager jo kids 30-verdenskriget. Jeg hadde ikke noe særlig forhold til friluftsliv i oppveksten min. Det var et par turer, skiturer på barneskolen. Det var tvang, det var sånne aktivitetsdager. Innvandrerne de pleide jo å velge akebrett som regel, eller gå tur. Men jeg ble tvunget et par ganger da, til å prøve langrennsski. Da skal vi teste... Jeg satt i telefonen. Skal vi se da. Jeg vet ikke hvor lang tid det er vanlig at det tar, men... Hei, er det den her som skal redde livet mitt? Skal jeg vente et kvarter mens jeg blør i hjelp at den skal få dekning? Er det så ille? Ja. Hva er den lange greia her til pynt? Åh, nå vet jeg det. Jeg må koble til nesa mi. Det er jo beste antenneforlengeren. Vi har erfaring med lengre turer sommerstid, men nesten ingenting på vinterstid. Vi har en lengre tur, men det var med guide, og da hadde vi ikke ansvaret for oss selv, eller planleggingen for den saks skyld. Men det skal vi ha nå når vi skal til Grønland, så det blir spennende. Det står, her står det. To use your Iridium satellite phone, you need to be outdoors with a clear view of the sky and away from buildings and tall structures. Så du må egentlig være på enten en isbre eller på sjøen. Jeg har lite erfaring med alt utstyret vi kommer til å bruke. Og det er jo en stor utfordring i seg selv, da. Ok, hva er det mer vi skal gjøre, da? Burde det bare fisse tre en dag til mat, så tar vi alt som mat inn, også. Ja, ok, men hva skal vi gjøre nå? Ja, hva er det vi får gjøre nå? Du, som sagt, du må få overstå hva du mangler nå. Ja, vi har kommet et godt stykke på vei, men... Både jeg og Sara har vært irritabel i det siste. Dagene går for fort. Så det er 4 uker igjen da, og det vil si 3 uker med arbeid. Ja. Siste uka bør vi bare ligge langflat og slappe av. Det burde vi. Prøve å være til stede når vi ikke har vært de siste 6 månedene, ifølge samboere. Men det var den siste posen da. Ja, men det ligger en til pose der inne. Kan vi da prøve å ta de store posene? Nå når jeg reiser til Grønland, så forlater jeg en kjæreste som er gravid i 7. måned. Jeg skal jo da være hjemme 11 dager før termindato, og nå har vi kommet så langt at det er ingen vei tilbake, så vi bare må satse på at det går bra. Jeg velger å reise selv om det er vanskelig, og selv om jeg må reise fra min nyfødte datter, fordi jeg er en idiot. To, jeg er veldig sta. Og tre, jeg har forpliktet meg overfor meg selv og overfor Kaveh. Og derfor så må dette bare gjøres. Vi er veldig spente på hvordan turen kommer til å gå.
den fysiske oppgaven, savnet etter dem hjemme, kullen og maten. Vi har selvfølgelig troen på at dette er noe vi kommer til å dra i land. Fra sol og varme i Oslo til vinter på Grønland. Så det blir moro. Det jeg frykter mest på turen er å bli sittende værfast alt for lenge, sånn at vi ikke rekker transporten hjem. Og selvfølgelig skader. Det er det verste som kan skje hvis vi må bryte på en idiotisk skade. Hæ? Det kribler i magen da, for å kjenne hvor tunge de er. Og jeg dyttet den derfra og hit noen meter. Det var... Jeg må si, jeg håper det er lettere å trekke den. Hvordan føles det? Det første jeg tenker når vi kommer inn i brefallet er, nå er vi i gang. Og vi hadde jo hørt snakk om brefallet på forhånd, så vi var litt forberedt på det, men når man er der så er det noe helt annet. Vi har gått under en kilometer fra der vi startet. Det er blåholke og... Det er stegjernføre da, men vi må finne på noe lurt med stegjernet da, for at det skal fungere, for vi går 100 meter, og så må vi bare utvidere. Nei, utrolig nok så har vi aldri tatt på oss, det er det første gang vi bruker stegjernet. Så de er helt nye ut av pakningen, og når vi setter dem på, så opplever vi at det er en stor utfordring med at de ikke vil sitte på. De er bare ikke godt egnet til myke skisko. Brefallet er den første delen av turen. Dette er også kjent som den mest fryktede etappen, når isen endrer seg fra år til år, og det ikke finnes noen naturlig rute gjennom isfotene. Den ser som du går ned der, uansett. Det er veldig mentalt slitsomt å gå gjennom brefallet, fordi du skal hele tiden finne en best mulig vei. Du skal hele tiden speide etter en best mulig vei, samtidig som du aldri klarer å se hele bildet. Vi må ned i dumpa helt. Vi kan prøve å holde oss oppe her, kanskje. Her, i den fura der, kan vi si. For et syn, altså. For et syn, altså. Det her, det er heftig, altså. Kaveh bare navigerer gjennom brefallet, da. Ferdig guide. Der fremme, ja? Ja, bare her nå, siste siden pausen. Det er ikke så voldsomme topper. Det ser ut som det er en flate landskap. Ja, landskapet endret seg litt, da. Jeg lurer på om vi nærmer oss uten av brefallet. Det er ikke mange kilometer igjen av brefallet nå. Jeg prøver bare å nyte inntrykket. Gjør det. Når du kommer opp på en sånn haug, ja, og ser hva du er omringet med, så er det helt... Det er så vanvittig. Var det brødfallet? Det var det. Fy faen. Det er helt vilt også. Det er to kurdere. Født i Altars. Driver å gå på brød på Grønland. Og bare rokker da. Helt.
Det er så deilig at sola skinner, og vi er oppe på flaten nå. Og pulken glir fint, og vi kan gå med lite klær og slipper ansiktsmask. Og det er rett og slett påskeferiestemning. Hvor sykt er det ikke, Mathe? Hæ? Hva er det der? Jeg tror jeg har tatt noen fjærvare, jeg. Hæ? Hva er det for noe? Det er så... Jeg tror ikke noen brød av en kuddrubber, jeg. Hæ? To kudder fra flyktingsleir. Vi skal vise dem, Mathe. Jeg skal vise dem hvordan vi gjør det! Hvordan vi gjør det! Sekundmeter i natt. Klokka er nå 9:30. Og teltet vårt skulle gjerne vært plassert en annen vei. For nå blåser det i siden på den. Det er der den er svakest. Så vi prøver å lage en mur da. Alternativet blir å skifte stillingen på teltet. Men vi prøver det her først. Vi har jo ikke, vi har ikke bygd en sånn mur tidligere, så vi vet ikke helt hvordan den skal konstrueres, hvor langt unna teltet den skal være, eller hvor høy den skal være. Så vi får gjøre vårt beste, og så satser vi på at det holder, så må vi ut i natt og finne på et eller annet. Nå tror jeg mesteparten av vinden treffer muren og går over. Så treffer ikke så mye her nede, men sneier jo av. Øverste del av teltet. Men det går fint. Det er mest vindfang her nede. Hvor det ikke er bua. Så håper det holder da. Når det blåser så mye som det gjør nå, så synes jeg det er veldig ubehagelig. Jeg er faktisk litt redd. For jeg har jo ikke opplevd sånt vær. Så når jeg sitter i teltet, så er jeg redd for at det skal blåse av gårde. Hva om det revner i to? Det er ikke stort annet å gjøre enn å håpe, da. At teltet holder, og at vi ikke må ut i natt og begynne flytting av telt. I det vi legger oss, så er vi spent på om duken holder til, morgenen. Over fjell og vidde trekker vinden i trådene. Alt og alle er marionetter for denne kraft. Men ikke oss, ikke du og jeg. Vi skriker inn i vinden. Motkraft. Som brødre går vi inn, mot, på tvers og på tross. Lutrygget og full av faen. Det er ingen annen måte. Den rakryggede blåser vekk. Kontrastene på isen er store. Tankene vandrer fort til dem som er hjemme og venter på oss. Jeg har fått en melding på satt-telefonen. Så... Jeg leste egentlig bare de tre første ordene, så knakket jeg sammen.
Må ta meg sammen litt før jeg kan snakke. Det er en melding fra Sovar og starter med «Hei, pappaen min». Da tenkte jeg «Hæ? Pappaen til hvem?» Jeg har akkurat blitt pappa, så det er... Jeg har ikke ventet meg til å bli kalt pappa. Hun har jo enda ikke kalt meg pappa. Dagene her er veldig monotone. Og inntrykkene er liksom de samme, alt er likt. Så det er veldig lett at tankene driver fritt av sted, litt sånn ukontrollert. Sharam har hatt noen tunge dager på isen. Og han har gått mye i egne tanker. Jeg tror han har det veldig tøft. Det er jo ikke rart, i og med at han ble far for 3 måneder siden. Han er jo veldig følsom. Ja, vi skulle ha med noen overraskelser til hverandre, lovte vi? Ja. Er du klar for din? Ja, det er jeg. Jeg er spent. Jeg skulle gjerne gitt deg det her før, men... Hei, gutten min. Håper dere har det bra. Nå... Når jeg snakker inn der, så har du nettopp dratt. Det var veldig trist, men som du sier, så går tiden kjempefort. Og vi kommer til å klare oss helt fint. Og dere kommer til å få en kjempemorsom tur, det er jeg sikker på. Det som var rart var at hun snakket, men jeg var mest opptatt av lydene som Savanne lagde i bakgrunnen. De babylydene. Oi, søt! Her da, faen meg 100-120 til bordet igjen. Hei, lille ful. Da er du ikke sulten nå. Hei. Ja, hei. Det er veldig spesielt å møte denne fuglen på veien. Det er jo i utgangspunktet bare en bortkommen fugl, men vi identifiserer oss veldig med den da. Og tenker at den er modig som skal krysse Grønland. Vi er i samme bås, både fuglen og oss. Fløya? Ja. Hipp, hipp, hurra! Hipp, hipp, hurra! Da er det 17. mai. Og her sitter vi. I et telt ute på en isbre. Det er spesielt å våkne opp til 17. mai på en isbre. Vi vet at nå går de hjemme i Finstasen og spiser is og ja, har det varmere enn det vi har det i hvert fall. Men vi har jo tatt med litt for å feire vi også. Hva er det du lager til 13. mai-frokosten, Sharam? Det første på menyen er bacon. Vi har spekeskinke. Hva mer har vi? Havreknekkebrød. Havreknekkebrød, makrelli tomat. Vi har en liten boks godbiter. Kjeks og 17. mai non-stop. Og jeg skal åpne en gave fra kjæresten min. Jeg trodde den egentlig var til Sharam, men så husker jeg at den var til meg. Det tar ganske mye plass. Så det har vært litt sånn... Det har vært litt fraskrevende å ta med. Ta det så langt det går, så langt dere når. Ikke gi dere, så sant dere har et hjerte. Du har sippet en chipsbakke. Du har startet, du også. Jeg har sippet den her, jeg. Ja, ja. Jeg vet det. Så langt det slår, så langt dere står.
Vi tenker på dere. Noe annet enn kokevann. Digg! Hipp, hipp, hurra! Hurra for Norge! Takk, Eidsvollmennene! Du vet, jeg og Sharam. Vi er brødre fra Grudalen. Når vi krysser Grønland, så gjør vi det med stil. Ikke som alle andre. Jeg skal vise dere. Er det rare skyer, eller er det... Blir jo blind når man tar av de greiene her. Hei, det er fjell, altså, man! Er det? Hæ? Er det fjell? Hæ? Det er fjell! Første tegn på østkysten, da! Yes! Hæ? Hæ? Woo! Var det kult, eller? Hæ? Jeg står hockey ned der, jeg. Ja, du er helt ærlig. Vi sitter i helikopteret og har ikke kommet oss høyt opp i lufta før vi allerede begynner å tenke på neste eventyr.